Hei og velkommen til episode 3 av Arkitektprat. Jeg heter Colm O'Brien, og i dag vi skal diskutere fremtidens arbeidsplass. Vi har en veldig spennende panel med oss i dag. Vi har Heidi Krohn Olsen fra Krohn Ark Interior Arkitekter, Tin Fan fra Tin, arkitekt og akademiker, og har jobbet lenge med co-working, og Maria Mikkelsen fra den internasjonalt co-working concern spaces. Så tusen takk for at dere kunne komme. Jeg tenkte å starte først med deg, Heidi. Om du tror at covid-krisen kommer til å endre måten vi tegner arbeidsplasser, eller om det var allerede i endring før dette? Jeg tror at det var i endring, men jeg tror at korona har på en måte gitt oss et push. Og det jeg helt sikker på er at arbeidsplasser og kontorer kommer ikke til å bli det samme som før korona. Så dette er noe som vi på en måte har muligheten til å ta tak i nå, og da synes jeg vi skal gjøre det. Ja. Og Maria, tror du, jeg tenkte litt som det samme spørsmål til deg, men kanskje mer fra en kommersielt standpunkt om hva har dere lært fra den krisen her, og hvordan kommer spaces til å endre måten de driver bedriften? Det som er tingen er jo at vi har jo tenkt fleksible kontorer en stund, og det covid-19 viste oss var jo egentlig bare at det er et veldig stort behov for det. Og vi ser at det er mer normalt til å ha kanskje en eller to, tre arbeidsdager på selve arbeidsplassen. Og da sitter jo man igjen med spørsmål om man trenger like stor plass som det, spesielt de store selskapene som har egne bygninger. Og ikke bare spaces, men alle co-working-stedene blir nok en større og viktigere og sentral del for alles arbeidsplass. Økonomiske grunner, så klart. Fordi det kanskje gir litt mer fleksibilitet også til firma, at de vokser fra en eller to ansatte til flere? Jo, absolutt. Vi har jo jobbet med det her en stund nå, før covid. Jeg bare tror at det blir veldig synlig, den strategien for andre også. Fordi du begynner kanskje en startup og har to personer i selskapet, neste måned 10, 20, og det å ha et space som også gjør det lett tilgjengelig å skalere eller ansette flere i selskapet da. Så ja, absolutt. Og Tin, du har jobbet både litt mer teoretisk, eller, men også med eiendomsutviklere og forskjellige måter med arbeidsplasser og co-working. Har du sett på noen litt om fremtidige tendenser du tenker kan komme ut av dette krisen? Jeg tenker co-working spaces er allerede et resultat av nedgangstider og krisesituasjoner, at man har den fleksibiliteten med både å gå opp og ned i ansatte, så det treffer jo veldig godt med covid-19. Heter det covid-19? Ja. Det treffer veldig godt med det, men jeg tror også at det har vært gode tider for co-working, at de har puttet på flere tilbud og tjenester som restaurant, kafé, sosiale events. Og de som har vært avhengig av den avkastningen har blitt truffet veldig hardt. Da. Så egentlig co-working i seg selv er jo et tilbud som treffer veldig godt med covid, men de som har ekspandert pakken sin, som har vært veldig avhengig av sosiale events og kafé og sånt, har jo blitt truffet litt hardere. Da. Og det ser du jo med Mesh for eksempel. Jeg vet ikke hvorfor de mistet nå det lokale, det der veldig ikoniske bakhåren deres. Men det hadde noe med også dialog med gårdeier, men også at de ikke fikk events inn. Det er ikke greit å holde 200-300 events i året. Ja, at det kanskje at det ikke bare driver en bedrift, men de må nesten drive en kulturinstitusjon ved siden av en vanlig bedrift, og at det er kanskje litt for mye å ta på, eller? Hvem tenker du av bedriftene, eller tenker du på de som driver? Eller det er en co-working space, hvis de har en stor venue på første etasje som de må fylle opp med hele tiden. Altså,
Noen av dem er jo veldig, driver veldig på at de selger sosial kultur eller et profesjonelt miljø, mens andre hinter til ideen av et sosialt og profesjonelt miljø, men de selger egentlig fleksible arbeidsplasser sånn i sin reneste form. Men de som har en upkeep da, som må fylle på disse her, det tilbudet deres med events og hendelser og buzz og alt helt, ja, de sliter jo litt da, det ser man jo. Og Heidi, det var også noe vi pratet om litt før, at det kanskje ser ut som en co-working space, eller ser ut som en, at det er nesten som en style, i stedet for en egentlig verdi folk vil ha i arbeidsplasser. Er det noe du har sett på, eller? Ja, altså bedriftsidentitet via design er jo en veldig fin måte å på en måte kommunisere ut hvem du er, ikke sant? Jeg tenker at det å komme inn i et rom, da, og få en følelse av rommet, det er jo med på å fortelle litt om hvem som er. Det er utrolig mye, hvor mye du kan kommunisere via design. Så dette med bedriftsidentitet, det tror jeg kommer til å bli enda mer viktig nå enn fremover. Og så tror jeg at de der interiørene med grått tepp og hvite vegger og filergrupper langs veggen, det der tror jeg er i ferd med å dø ut. Og så har jeg et sånn lite eksempel til dere, og det er en kjempebedrift, veldig stor, kjent som tech-bedrift i Norge. Over 250 ansatte med enorm vekst. Kan du si hvilke? Jeg kan ikke si hvem. Okay. Jeg kan si det etterpå. Ja. Og da var det sånn at da hadde det vært en spørreundersøkelse da, i forkant av korona, om man ønsket endring, om man ønsket å sitte på et annet sted, eller fire stykker på et rom, eller altså masse sånne. Og da var det altså da, dette er ikke tull, 75% nei. Nei, ville ikke nei. Og så hadde jeg møte med de etter korona, og da hadde jo de da fått samme spørsmål. Og da var det 75% som nå var endringsvillige. Så de 75% helt akkurat samme tallet som ikke ville forandre seg før korona eller covid-19. Det sier jo litt om hva slags dytt vi egentlig har fått. Ja, det er kanskje folk setter litt større pris på arbeidsplassen etter å ha vært hjemme lenge, eller kanskje kreve litt mer fra arbeidsplassen nå. Ja, men jeg, da kjenner jeg på det jeg egentlig sier da. Jeg synes ikke vi kan tenke på den der koronatiden, den første nedsteg, det er liksom ikke hjemmekontor. Det er jo unntakstilstandkontor, ikke sant? Så jeg synes at det er viktig da at vi liksom tar oss og skiller litt sånn snør og barter, fordi at det var jo rett og slett ulidelig for mange med unger og... Så det synes jeg ikke vi nødvendigvis kan bruke. Men vi må jo ta til oss de positive tingene da, som at vi da så at det faktisk gikk an å utføre arbeidet sitt hjemme. Og det er jo mange av oss som har visst det fra før, men kanskje det føltes godt da. For noen bedrifter at det går faktisk, ikke sant? Dette med selvledelse og sånn. Det er velkommen til de som nå skjønner den metodikken. Men ja, det er interessant at kanskje hele kulturen rundt arbeidsplassen har endret. At det blir litt mer acceptable at man jobber hjemmefra, eller tar møter hjemmefra på Teams og ja, eller Zoom. Ja, stille seg selv spørsmål. Jeg skal bare si, når er det du jobber på en måte? Er det når du står da og vanner hekken i bikinien på en måte? Du har en international call, altså du jobber jo da. Så spørsmålet er, når jobber du? Nei, jeg bare tenkte på en daglig leder som fortalte meg at han har jo 100 ansatte. Han sa da korona brøt ut og alle måtte ha hjemmekontor, så ble alle litt mer effektive. De var 7% mer effektive, så jeg sa hvorfor det? Han sa ingenting, men han tror alle var redde på å miste jobben. Så det var en lang periode, alle bare jobbet beinhardt uten at han sa noe som helst da. Selv om de jobbet hjemme og vekk fra ledelsen. Men jeg tror det er også litt farlig med den når jobber vi, fordi det er veldig fint at vi kan jobbe hjemmefra når vi har bikini på ute i hagen, men kanskje den grensen mellom jobb og hjem blir litt mer blurred også, at kanskje det er litt farlig i en måte at man får ikke ordentlig slappet av fordi maskinen ligger på bord hele tiden, og ja, at du kan jobbe hele tiden. Ja. Jeg tenker at det er en sånn øvelse. Vi må vende oss til, ikke sant? Nye måter å jobbe på. Og det krever at man har altså mye selvledelse og selvdisciplin, og man setter jo selv sine egne grenser. Så det tenker jeg er
en sånn tilpasning, sånn at man lærer seg å ta kontroll over tiden sin. Det på en måte individets ansvar. Og som på en måte en tilbakemelding på det, så kan man også da ha mer frihet til å ja, altså, styre dagen selv på bakgrunn av det livet du har, og om du har små barn eller hva det måtte være. Folk har jo ulike behov. Ja, det interessant. Og kanskje også fra den fysikalt siden, Maria, at den, når man har et kontor med litt mer flere forskjellige typer kontor og flere forskjellige typer rom som tilgjengelig, at det kan også, ja, det en slags endring i måten vi jobber, at det blir ikke en veldig formelt arbeidsplass lenger, men litt mer uformelt. Ja, og også det der at i viktigheten i forhold til det som blir nevnt da, med at man har et fint kontor, at også når du tar kunder, du har møter, at det kan representere en del av hvem du som selskap, og at det også virker profesjonelt. Så når du har da designmøbler og kunst på veggene, og coworking og kontoret blir en slags PR eller markedsføring eller stor del av deg også da, som selskap. Jeg synes jo i forhold til det du nevnte om fokus, det var jo et konsulenthus som tok i bruk og lagde et verktøy som målte når du var på jobb. Så den hadde en face recognition, så sjefen kunne følge med hvor mye du faktisk satt foran skjermen, og til og med dobesøket ble målt av tid, ikke foran skjerm. Så det er kanskje et stort spørsmål om tillit, og hvor langt man skal dra den med å ikke være fysisk et sted, da. Ja, det høres spennende og skummelt ut. Tinn, skal du få den programmet inn på maskinen? Jeg har sjef over meg selv. Jeg har en ansatt, og det meg. Så jeg tror ikke jeg skal begynne å sjefte på meg selv. Det et problem. Men det jeg lurer på er jo egentlig om produktet, det å jobbe litt mer fleksibelt og freelance og alt det der, og da blir jo coworking space, da, men om det produktet har endret seg, har det blitt strippet og blitt noe enklere? Jeg har ikke fått med meg hva slags etterspørsel det har vært rundt denne perioden, for nå har det jo vært i halvt år, kanskje. I hvert fall det vi ser er at det er så å si helt stille under selve starten av epidemien i februar, og at folk begynte å trekke seg hjem på grunn av man fikk beskjed om det. Men de siste 3 ukene så er folk så å si tilbake på jobb. Det er noen som velger å ha en del hjemme, men jeg ser at det begynner å bli ganske normalisert nå i disse dager. Men Maria, tror du at du vil få mye større pågang nå, at folk som kanskje var i flyttemodus ikke ønsker å forplikte seg til en 5-åring, men heller være hos dere? Absolutt. De fleste, det er egentlig et veldig godt poeng, for de fleste i dag signerer en månedskontrakt. For de vet nå at det er større risiko for om man må tilbake på hjemmekontor, og at de lange kontraktene, det man kan ikke bruke det lenger. Og de som ikke klarer å lage korte kontrakter, de tror jeg faller ut av konkurransen. Så man må tørre å ta den risikoen med å lage korte kontrakter for kundene, da. Men det er veldig interessant at kanskje det er litt som den langtidskontrakt for en kontorplass er ferdig, at man tar ikke en hel etasje fra en bygning lenger. Men det blir litt merkelig også i byen at kanskje vi mister kontor. Jeg tror at kontorplasser er en veldig viktig program å ha i byen, at det mye folk midt i byen, midt i dagen. Hva synes dere om det? Er det greit at kontorer blir ikke der lenger, eller om det blir bare en blanding av programmer som er co-working spaces, som er ikke bare kontorer, men også kaféer og bar og pizzasteder og alt skjer i samme sted? Var det til meg? Yeah. Altså jeg tenker det ser jo oss utenfra da, når man ser inn, det ser jo akkurat ut som det samme. Det er bare en annen innpakning, at det organiseres
Coworking Spaces organiserer og drifter som en stor bedrift, da. At de håndterer liksom daglig drift og toalettpapir og lyspærer, da, sånn at du som en bedriftseier ikke slipper å tenke på det. Og du ser noen går jo så langt som å ordne. Jeg husker Mesh hadde jo tannlege, sånn helse, hva heter det, sånn helseordninger. Så at jeg fikk rabatt hos tannlegen, da, og det, da begynner du å imitere en storbedrift, da, når du egentlig er en, ikke en gårdeier engang, du er en fremleier. Det vil si, han som leier garasjen til faren min begynner å ordne meg tannlegeordning, da. Han har en liten flekk til meg i garasjen. Det, det er en veldig rar tanke, da. Men jeg tenker det, det ser jo ut som en helt vanlig kontorbygg som egentlig tilbyr litt ekstra tjenester, da. Sånn fra for byen, da, og sånn utenfra. Og når man begynner å organisere og kuratere spesifikke nisjemiljøer, da kan man begynne å snakke om type byliv, da, urban kultur, som, kan, som egentlig ikke kunne ha hatt livets rett i sentrum. Ja, yeah. Men det er interessant at forskjellige kontorbygninger har forskjellige liksom, personaliteter nesten. Yeah. At det blir ikke litt som grå, kind of anonymt kontorbygninger lengre, men at de har litt mer karakterer, kanskje er... driver i seg selv i en byen. Det er interessant. Ja. Men ja, jeg tror vi er nesten ferdige. Er det noe andre tenker dere vil dele før vi slutter samtalen? Altså jeg kan bare oppfordre de som på en måte ikke tør helt å ta sjansen på å endre til å liksom bruke dette mulighetsrommet nå. Til å vurdere liksom hva man gjør og om man kan gjøre det annerledes og bedre. For jeg tror at det vil hjelpe de som ikke følger med nå, de vil miste talentene hvis man ikke ja, hvis man ikke hensyntar det som kommer til å være en konklusjon, og det er større frihet, mer fleksibilitet og tillit. Jeg tror det. Så nå må dere, de som ikke har tenkt på det, burde tenke på det. Det er en fin call to arms. Ja, og fra gaten, Maria? Nei, det er vel... Jeg er ganske enig i det som blir sagt. Man må sette kunden først. Man er ikke lenger ene og alene i konkurransen. Og da trenger man den fleksibiliteten på så mange ting. Ikke bare det med... månedskontrakter, men også det å at man ikke jobben kommer til deg, og du drar ikke og flytter ikke inn til byen. Og man kan liksom ikke spørre kunden om, eller de ansatte, om å flytte til byen lenger. Vi må bygge arbeidsplasser og arbeidslokaler der som folk vil bo. Og skape en større samarbeidsånd også, mellom coworkene. Så hvis jeg har lyst til å bo i Lofoten, så må det gå an. Selv om jeg vil ha den hippeste jobben som egentlig befinner seg i Oslo. Og da trenger man co-work, ikke bare i Oslo og i de store byene, man trenger det i hele landet. Og det økonomisk kan også være veldig bra at man får fordelt ut menneskene og talentene i hele verden og hele Norge. Ja. Yeah. Og Tinn, det virker noe at du hadde vært enig om. Ja, det som er jo en snodig sak er jo at den nye kunnskapsøkonomien, den er ikke geografisk forankret, men allikevel trekker seg mot storbyene, preferansen ligger jo der. Men det man ser i Norge er jo at for eksempel Sogndal er jo verdensberømt for robotiksmiljøet sitt, ikke sant? Hvorfor er det i Sogndal, hvorfor er ikke det i Oslo? Og snodig nok så er det jo da en som kommer derfra, som har ringt alle kompisene sine og sagt at det må jo komme dere hit. Og det jeg husker jeg snakket med Vista Analyse som driver med utredningen av samfunns- og økonomiske strukturer og alt mulig rart. De sa at det er en common denominator i Norge at kunnskapsbedriftene også tiltrekkes av naturlige forhold. Da. Så vi er, at vi liker natur og vil ikke gå på fjell og sånt. Så det er en naturlig distribusjon av kunnskap utover landet som er kanskje et positivt tegn. Da, at sånne ting i Sogndal kan eksistere. Men normen i globalt sett er jo at preferansemålet er mot byen. Kunnskapsarbeid er mer urbane vesener. Vi er ikke sånn kjørende, vi er ikke bilbaserte arbeidsworkforce. Så det er både og i Norge som er en veldig fin ting, da. At det finnes storbyer som trekker alle, og så er det det motsatte også i de bittesmå plassene. Det er positivt. Det er sånn det skal være. Ok, så det var en veldig optimistisk tenke for å avslutte samtalen. Tusen takk for at dere kunne være med. Takk for at
vi fikk være med. Takk.